Kort fire venstre minus. Styrk lett høyre. Styrk krøn. 50. Lite krøn og 70. Fem venstre minus. 50 over krøn. Fire høyre. 70 meter. Fire høyre. 70 meter. 40. Fire venstre pluss. Åpner. 40 meter. Stippe tre minus i vei. Eller bred. 70. Fem venstre minus. 60 meter. 40. Flatt 6 høyre halvlang. Til halvlang krøn 100. Kort 4 høyre pluss. 100. Kort 4 høyre pluss over krøn. 60. Hold venstre over krøn 140. Kort 5 venstre minus 60 over krøn. Nyper kort 5 minus. 50. 5 høyre minus over lite krøn. Åpner 180 meter over krøn. 50. Flatt venstre over krøn. 180. Flatt 6 høyre minus 100. 5 venstre pluss over krøn. 50 meter. Nyper kort fast 5. 70. Flatt høyre. 80. 5 høyre 70 meter smal utgang. 120 over lite krøn. Flatt 6 venstre minus halvdang. 200 twist. 40 line, kort fast, 5 høyre minus. 40 line, kort fast, 5 høyre minus. Åpner. 150. Snuss kort. 5 venstre minus, åpner. Lang. Slipper flatt en pluss i veidelen. 120 meter. Slipper fast 4 pluss. 80. 5 venstre minus, 50 meter. 40. Flatt 5 høyre, 100 meter. Slipper kort maybe minus. Åpner ekstra lang. Til krøn 100. Maybe 5 venstre. 60 meter don't utgang. 60. Pass 4 høyre pluss. 60. Pass 4 høyre pluss. Til krøn 220. Maybe 5 venstre pluss over krøn halva. 50. Kort flatt 5 høyre pluss. 50. 9, 4 venstre over krøn, inn til maybe, 4 høyre, 50, flatt 6 venstre minus 60, flatt 6 høyre, 50, hold høyre over krøn til flatt 6 venstre minus halvdang, 40, kort maybe 5 høyre, 140, flatt 6 høyre over krøn, 140, lite krøn, 50, flatt 6 venstre minus, inn til flatt høyre over lite krøn og mål. 200. Feel the adrenaline in a World Rally car. Get WRC Plus with exclusive onboard videos now.